Jeg synes det viktig at vi har et velfungerende økosystem. Det på en måte grunnlaget for alt. Jeg opptatt av naturen først og fremst som en arena for mennesket. All fornybar energiproduksjon påvirker naturen. Spørsmålet er hvordan skal vi gjøre det uten at vi taper for mye naturverdier i setting en vindmølle eller bygge et vannkraftverk. Vi må få til et samfunn der vi både kan produsere fornybar energi og samtidig ta vare på naturen. Og her kan god miljødesign bidra. I fasen av et miljødesignprosjekt så er det viktig å trekke inn all kunnskap som finnes om vassdraget, kraftproduksjonen, både det som de lokale har og det som kraftprodusentene sitter inne med. Mange faktorer som gjør at regulert vassdrag er et vassdrag som er annerledes enn det var naturlig. Og da prøver vi gjennom spesialtilpasse, og det er vannføring og vanntemperatur, og når på året er det mye vann og lite vann, så det passer til laksens krav. Etter at tiltakene er gjennomført, så er det viktig å følge med på hvordan det går, og overvåke om det har den effekten man antok. Tradisjonelt så har jo mye kraftproduksjon blitt bygd ut i en annen tid, hvor man visste mindre om naturens behov, mens det i nyere tid gjennom forskning har kommet fram til løsninger hvordan det kan gå hånd i hånd. Vi må stille gode diagnoser, vi må sette inn effektive tiltak som sikrer et godt miljø.